hvis du en mann som ikke søker nærhet eller varme hos en partner, om det mann eller kvinne, ja. Så da tenker jeg, det et menneske jeg ville holdt meg langt unna. Altså. Altså jeg tror, jeg kan vanskelig forestille meg at liksom ikke, om, altså, da snakker vi ikke om at du må ha det konstant hver eneste dag, flere ganger i uka, at du har behov for liksom nærhet og kos og hele pakka der. Altså, folk forskjellige, at noen trenger litt, men altså, det behovet for å være i nærheten av et annet menneske, leve med et annet menneske, eller andre mennesker, ha en familie, eller være en del av noe, tror jeg liksom ligger så dypt forankret i oss. At hvis du en person som skyr nærhet og varme med andre mennesker, så da tenker jeg det litt flagg for meg da. Litt rødt ja, for deg. Ja, det har vært en litt sånn, det ikke en idealpartner for deg. Nei, men for noen? Nei, Andrew Tate mener jo det. Kvinner jo objekter for sex. Han, men skal vi tro ham på det? Liksom? Det sånn der, det jo, altså, han så ekstremt eksempel også, sant? Og han så utrolig karakter på mange måter også. Han har jo et unektelig, når du maler deg litt opp i et hjørne også, som med et image også, la oss si hvis han faktisk skulle, som de fleste mennesker, endre seg hvert femte år, eller hvert tiende år, han kommer til å endre seg han også, han kommer til å bli mer reflektert, han kommer til å lære alt, alle de blunderne han gjør nå, beholde noen ting som faktisk funker, og noen ting som han skjønner, dette står jeg ikke for lenger. Folk endrer seg hele tiden. Man har jo et image å liksom ivareta også, at det blir liksom, ok, hvis det ekstreme image som server han veldig godt med damer, penger og fame, akkurat den livsfasen her nå, så gir det jo mening at da må han jo full kjøre på med image også, så på at han ikke ligger og stryker på en dame etter at han har sex, eller at han har litt på en søndag kveld, litt kosebehov, liten armkrok, og kanskje liksom... Han også har også vært en liten gutt, han er også bare en liten gutt som har vokst opp. Selvfølgelig, ikke sant? Han har jo også akkurat, altså, med mindre han clean, hakkegal, og mangler et eller annet sånt som de fleste andre mennesker har. Men jeg har fjerndiagnostisert han litt da. Ok. Er det lov? jeg er for fjerndiagnostisering, ja. Jeg hører så mye sånn der, og nå driver det noe, og fjerndiagnostiserer Putin og Trump og sånn. Ja, jeg er for det. Ja, ok. Fordi hvis det er berettiget, for eksempel hvis det kommer en pasient på kontoret mitt, og vi har, la oss si, 5 timer, og jeg gjør noen skid, noen kartleggingsverktøy, utredning og sånn, så kan jeg si, ja, han har narsisistisk personlighetsforstyrrelse, ja, du har gått til psykolog, blitt utredet, du har fått en diagnose, sånn som han viser selv. Nå har ikke jeg møtt Donald Trump, for eksempel, eller Karl-Ove Knausgård, eller han har møtt på Lasteren en gang, faktisk. Så jeg har ikke hatt de inne på kontoret, jeg har ikke gjort noe verktøy på de, men jeg vet enormt mye om de, mye mer enn hvis jeg hadde hatt 5 timer på psykologkontoret. Mm. Jeg har enormt mye kunnskap om de, og er jo psykolog. Så jeg tenker at man da kan stille diagnoser ganske korrekt på folk da. Jeg har 0% tvil om at Donald Trump for eksempel har narsisistisk personlighetsforstyrrelse, det er vel opplest og vedtatt da. Med Andrew Tate så har vel han nummer som heter Dark Triad. Hva er det? Den mørke triade, synes det er en personlighetskløstre. Det var den. Dark Triad. Det er så mørkt ut. Det er mørkt, det er en triade, det er den første er psykopati. Mm. Nei, vent da. Det første er narsisisme. Ja. De er selvsentrerte, egoistiske, setter egen tilfredsstillelse foran andre sine behov. De er narsisister, alt handler om de. Ja. Andrew Tate, check på den. Ja, men kan vi også, jeg blir så irritert når man gjør sånne her ting som binære, for jeg tenker at narsisisme er liksom, det er grader narsisismen i annakser, at vi er jo narsisister alle sammen, men vi er ikke på, det er 0-100 nivå her, hvor han sannsynligvis ligger mellom 90 og 100, som veldig mange, også veldig mange kjendiser gjør, ligger veldig høyt på narsisisme. Ja. Åpenbart. Altså, jeg tror alle mennesker som tar bilder av seg selv, så snur mobilen den veien på seg selv. Det er altså sånn, litt sånn lite knepp opp med narsisisme enn de som tar bilder andre veien. Du må jo per def være litt narsisist for å drive en egen podcast. Jeg kjøper den. Eller møte opp i podcast. Ja, jeg tror at folk er veldig interessert i alt det her som jeg har tenkt på. Du må jo per def være litt narsisistisk. Ikke sant. Så det er jo et, men det er vel nok ikke binært, men for Aaron Tate så er det nesten binært, for han er så høyt opp på skalaen. Mhm. Han er jo helt per def narsisist da. Ja. Uten at jeg har møtt han, så vet jeg at det er det. Det er ikke noe mindre gyldig
enn at jeg skal ha den på psykologkontoret. Vi kjenner den jo bare gjennom den offentlige personen da. Hvis man da skal si sånn, ok, det så mye volym av den offentlige personen at vi kan gå ut fra at det at vi kjenner den. Det jo, vi vet jo ikke. Jeg har ofte hatt pasienter, så henter det på venterommet. Mm. Og så det litt sånn som han. Veldig bryske, Breitling, klokke til 70 000, sharp Armani-dress, advokat, liksom utstråler bare sånn ultramaskulinitet da. Ja. Og håndtrykk som nesten knuser hånden med liksom. Ja, hei, hei, hei. Og så ser jeg, kom inn på kontoret. Og så lukker jeg døra på kontoret, så setter de seg ned. Nei, jeg så redd for at... Og så kommer... Og så bare, det en liten gutt som sitter der? Mm-hmm. Da legger han vekk alt det der fasadegreiene da. Ja, ja, ja. Så kan nok... Det nok en liten gutt inn i Andrew Tate også. Men uttalt skårambann høyt på... Det, så Dark Stride, nummer en, narsisisme. Ja. Nummer to, machiavelliansk stil. Ja. Du manipulerer folk. Du lyver. Du lurer folk, du fører folk bak lyset. Med et formål om å oppnå et eller annet. Du skal oppnå noe selv. Machiavelli fra Fyrsten, den boka. For eksempel, som vi snakket litt om Checking Neil Strauss, The Game. Mm. Du går bort til den fineste dama på barn, ja. Og sier til henne, hei, du er blant de 20 fineste der. Mm. Hva? Fader? Du gjør det bare for å manipulere henne. Du, din intensjon er å få henne til sengs. Mm. Så du har machiavelliansk stil i omgang med andre mennesker. Der sant, trafficking, hvor makavellansk kan man bli? Andrew Tate er jo helt på toppen her, av skalaen. Så det nummer to. Nummer en, narsisisme. Nummer to, makavellansk stil. Nummer tre, psykopati. Ja. For folk blir ofte bremset av det, hvis de har et moralsk kompass og bryr seg og er empatiske, så det en sånn brems mot å utnytte andre. Hvis du litt psykopatisk, du har lite empati, du har lite moral, regler og lover, det for suckers, det for andre mennesker. Mm. Det ikke for meg. Du litt psykopatisk, så har du Dark Triad. Ja. Den tror jeg han har. Så psykopati er jo sånn at du... er det nyanser? Det må jo være på en måte grader av psykopati også. Tror du det binært, eller? Jeg kan snakke om psykopati i 5 timer, så er det farlig å begynne på det. Ja. At det binært, det både binært. Kan du ha litt empati og, til om mennesker og mye så kan du. Ja, det ganske komplisert, for det er både binært og så kan det være ganske situasjonsbetinget. Mm. For eksempel kan en mann være forretningsadvokat, nå karakterer jeg litt da, gå på jobben, være beinhard i forhandlinger, være en haj i møter og skruppeløs og nesten gå over like og sånn, og så kommer han hjem og så hjelper han barna med mattelekse, og er kjempekjærlig, snill, lager vafler, er en varm og tenk som mann. Så det er ikke bare binært, det er også veldig, kan være situasjonsbetinget da. Er det empati, det du beskrev nå, egentlig? Hva? Det du beskrev nå, kom hjem og liksom være en kjærlig... Lage vafler? Og bry deg om barna dine, og sette deg ned med de og... Jeg vet ikke om det er empati, da. Nei, men også at du, kanskje du er en haj på jobben, la oss si det, advokat, jobber i militæret, du går litt over lik, men så har du en kompis som har et dødsfall i familien, eller han har gått med et vanskelig brydd, så er det en kjempegod støtte for han. Ja, da må du komme bort til meg, skal vi prate, skal vi gå en tur, og faktisk lytte på han og hjelpe han da. Så du kan være empatisk på noen områder, ikke på andre. Men det er jo evnen til å sette seg inn i hva andre måtte tenke og føle. Ja. Det er vel det som er, at hvis du er overarbeidet, og du sliter som faen, så kan jeg tenke sånn, hvordan er det liksom, skal jeg prøve å sette meg i hvordan din verden er, og hvordan det er å overarbeide, og hva det faktisk medfører. Altså bare prøve å kjenne, liksom, kan jeg kjenne igjen, eller har jeg noen eksempler i livet mitt som kan minne om det du lever i nå, ikke sant? Som prøver å finne noen referanser, og prøve å forstå andre mennesker, gjøre sitt beste til å forstå hvor den andre er, og hva de strir med, og hvor de står i livet. Noen form for autisme, så mangler det jo den evnen til å sette ting fra andres perspektiv. De kan det ikke, de liksom har ikke den kapasiteten. Psykopater kan se ting fra hans perspektiv, men de driter i det. Ja. De bryr seg ikke om det. Ja. Det er jo en barnepsykolog, Piaget, kjente han, som har en metafor om, som jeg tenker er ganske fin, om fjelltopper. Mm. Det vil si når man blir født, når du blir født, eller jeg, eller alle, så er man veldig egocentrert. Barn er det. Mm. For eksempel barn er 4 år, vokser opp fra en drøm, og så forteller de moren og faren sin, ja, sånn, så tror de at moren og faren vet hva som har skjedd i drømmen. Eller barn snakker i telefonen, så sier de, se på den der, se på det bildet med han med piano, så skjønner ikke de han i telefonen, ser ikke det bildet. Mm.
de bare på sin egen fjelltopp. Da tenker jeg det en sånn alpefjelltopp da. Og så blir barn litt eldre, hvis de ikke har autisme eller sånt, så utvikler de evnen til å skjønne at andre på andres andre på en annen fjelltopp. Yes. Jeg kommer hjem og så har vært i barnehagen. Mamma vet ikke hva som har skjedd i barnehagen. Ja. Hun har vært på noe som heter jobben hun i dag, og hun liker ikke spagetti med jordbærsyltetøy som det beste. Vi vet, da begynner du å skjønne andre folks liv for et annet perspektiv enn seg. Mm. Hvis jeg på min fjelltopp for eksempel, jeg psykolog, jeg har opplevd det og det, jeg drømmer om det og det, jeg føler for noe sånn og sånn. Og så kan jeg, sant, det grunnlaget for empati, har en kompis han har opplevd kjærlighetssorg, da kan jeg midlertidig gå ned fra min fjelltopp, og så kan jeg gå opp på hans fjelltopp og sette meg litt inn i hans sted da. Mm. Dessverre så går kanskje folk opp andres fjelltopper av litt feil motivasjon, psykologisk sett. Mange grunner da, for eksempel sosial angst, så går folk på jobben, og så er de på andres fjelltopper, for å prøve å tenke hva andre folk tenker, for å oppføre seg ut fra det, for å bli likt da. Mm. Eller mest for å ikke bli mislikt. Mm. Eller en pasient jeg hadde nå, hun har lyst til å studere sosial antropologi, og dra på sånn feltarbeid på en øy, jeg husker helt hvor det er. Nigeria. Mamma og pappa vil at hun skal begynne på JUS. Ja. For det er en trygg, solid utdanning. Mm. Og du kan jobbe i onkels advokatfirma når du blir stor. Det er mamma og pappas feltopper kan også være en veldig sterk faktor. Da. Mm. Så man kan være på andres feltopper av empatiske grunner, eller av litt sånn usunne grunner, men det som er med Andrew Tate og toksisk maskulinitet er, jeg er ikke på andres feltopper. Mm. Jeg er bare på min egen. Ja. Som også er litt sånn dark triad greie da. Mm. Ja, men det er interessant, altså, men er han blitt sånn? Er han født sånn? Eller bare spiller han sånn? Jeg vet ikke. Psykopati er jo ganske arvelig. Jeg vet ikke om han er det genuint. Hvis du driver med trafficking, så må det være litt psykopatisk da. Mm. Men det jeg liker er sånn der, at hvis man greier med sånne personer som blir så utrolig store i offentligheten og utskjelt, at hvis man greier å finne faktisk noe de har sagt som er positivt, som de er enige, som de, eller synes er positivt, eller som faktisk de har et poeng, ja. Det synes jeg at de menneskene lytter jeg mye større grad til enn de som lager sånne anti-glorie-effekter på mennesker. Sånn som bare at alle sider med Andrew Tate er negative. Absolutt alle. Ja. Alle sider med sånt. Jeg tror, som jeg har sagt flere ganger i podcasten her, alle de drøyeste menneskene opp innom historien, fra seriemordere til presidenter, krigsledere, massemordere. Altså, du kommer til å finne mange ting i livene deres som du har til felles med deg. Ja. Sannsynligvis. Og så er det ganske mange ting som skiller deg fra deg, men også det er mange, mange ting som at du faktisk vil like hunder, da. Veldig glad hunde, du og han massemorderen der for eksempel, eller ja. Så er det veldig ubehagelig da, at det finnes mange felles berøringspunkter som og kanskje også faktisk enigheter for eksempel, at det sånn ta en massemorder som sitter inne i fengselen nå i Norge da, som kanskje har noen tanker og ideer om EU som du faktisk er enig. Ikke sant? Bare sånn, oi faen, det var litt ubehagelig. Eller, jeg er enig med han om EU-spørsmål. Faen, da må jeg tenke meg et om her. Det blir guilt by association, ikke sant? Eller du spiller sjakk med han, og så var han veldig morsom å spille sjakk med. Ja, jeg tenker på mange ganger. Bare er pedofil. Ja. Jeg tenkte du sitter liksom med en av verdens drøyeste pedofile mennesker, og så plutselig finner du et felles samtaleemne som får dere begge til å le av den samme tingen, at dere er på felles sted og begynner bare sånn, og finner en god tone med et menneske med et verdigrunnlag som du bare avskyr. Jeg har lest Min kamp 6 for ikke så lenge siden, har lest i Knaus. Ja, første. Du har ikke lest de andre? Nei. Og det, 6 er den beste, synes jeg. Mm. Hvorfor det? Veldig interessant om Adolf Hitler. Åja. Som jeg har alltid tenkt på som en 100% ond person. Hitler. Ja, for du tenker at mennesker er onde, at de ikke gjør onde ting. Nei, ikke etter at jeg leste boka, for da synes jeg litt synd på han. Ja. Dårlig, vanskelig oppvekst, kronglete, prøvde å komme inn på kunstskole. Ja. Og så til og med i begynnelsen av 20-årene, så vet man ikke, det er få mennesker som er så biografisk dekket som Hitler, men da er det et par år man ikke vet helt hva han gjorde, mm. For han levde på gata, og han ble observert for eksempel i suppekjøkken, sånn hjemmeløse som står i suppekjøkken, mm. Der stod Hitler og bodde på gata alene. Tenkte jeg. Vil du reise tilbake i tid og drepte han der, ikke sant? Vil du gjort det? Ja. Når vil du drepte han som baby, hvis du kunne? Lå en liten søt baby. Jeg har sagt det flere ganger. Jeg hadde adoptert han, og så har jeg gjort han, brukt intellektet hans til noe som verden kunne fått bruk for. Du kan jo snakke med Hitler nå.
Har du fått med det? På AI? Ja, det kan du sikkert. Men det blir, ja, ikke sant? For genuint er det. Jeg hørte en samtale om, det noe som heter Historical Figures GPT. Der det matet en all personale, vi har enormt mye personlig informasjon om Hitler, og John Lennon, og Jesus og Napoleon. Det 10.000 figurer du kan snakke med da. Ja. Og du fikk litt feeling at du snakket med Hitler. Det ganske litt. Ja, men jeg skjønner altså, hva du mener. Og når du snakket med John Lennon, så var det litt sånn, yes, han... Altså, men det blir for meg på turn off nå, at det 100% maskinlært da. At det akkumulasjon av informasjon og ja, men det deres personlighet. Det sånn, det sånn AI, de ville svart. Det ikke sånn AI tenker et steg videre, bare hva med det jeg vet, hva antar jeg at denne personen ville ment om disse tingene her, som er usikkert da. Ja. Altså sånn disse kreative antakelser om Hitler for eksempel, som ville overraske deg. Jeg tror det veldig lite de samtalen som vil overraske deg. Jeg ble litt overrasket over den samtalen med Hitler, for han var så kald. Han var liksom så rasjonell. Det var liksom en slags kjølighet der, som tok meg litt på senga. Jeg har alltid sett i talene med han er så flammende, rasende, ragende, karismatisk. Han var så kald og rasjonell. Det er jo maskinlæringen har liksom absorbert og akkumulert den informasjonen. Da. Det er det som jeg synes er poenget. Men jeg har jo, den Hardcore History 1 begynner jo hvordan den første verdenskrig utspiller seg da, fra liksom forspillet til, til utløsende Frans Ferdinand drapet. Okay. Så er det jo en ung østerriksk student som skriver en tekst som han leser høyt fra, som er en sånn type, en veldig bekymret tekst om hvordan verden, eller Europa er i ferd med å liksom eksplodere, at det er alt for altså en høyantennelig situasjon politisk i Europa, som er veldig sånn spot on, og veldig god analyse av den politiske situasjonen i Europa. Hvem var det som har skrevet det? Det var jo Hitler, i sine yngre dager, som var bare sånn der, oi, og så ser man på sånn, den teksten, den var skrevet av Hitler. Og det er liksom litt ubehagelig å kjenne på at man er helt enig med det han skriver der. Som er ganske reflektert, ikke sant? Så det er sånn, det er litt sånn pussy at jeg tror vi bare fungerer med at liksom onde mennesker, altså mennesker som har gjort onde ting, er veldig mye behagelig å bare kategorisere som onde, sånn at vi bare kan dytte til bort, altså ha det i den båsen her, og så bare lever vi livet videre uten at vi kompliserer for mye, sånn som vi gjør i filmer, ikke sant? 100% onde antagonister. Er sånn. Ja, det er jo litt sånn, ting er å, det passer liksom ikke inn, det blir inkongruens da. Hvis du har et hår på hodet, så er det her, har jeg et hår, ok, fint. Hvis jeg har det samme håret i suppa, det er et problem. Identifiserer meg seg med noen bestekompis mener, det er jo helt fint. Identifiserer seg med noe Hitler-mitte, da ble det helt gærent da. Tenk om du skulle tillagt liksom terroristen i Die Hard-filmen, liksom noen litt sånn empatiske sider, at de plutselig bare liksom følsomme, at de bare sånn... Jeremy Irons? Ja, at de bare sånn, plutselig bare sånn gjør noe helt sånn out of... Sånn, eller sånn, i som ikke er ondt da, som faktisk har et sånt veldig flott, humant aspekt. Men de har noe godt i seg det, for det er ikke 100% folk kan være høyt opp på skalaen på Dark Trial eller noe. Ja. Men det er ikke med 100, jeg tror ikke Andrew Tate er det heller. Så alle folk har noe godt i seg. Så Andrew Tate... Alle folk har noe ondt i seg også. Ja. De hadde sannsynligvis løpt inn i det brennende huset, kanskje redda... Et eller annet, et barn. Jeg hadde litt rar opplevelse med, apropos Frans Ferdinand. Du vet han som skjøyt han? Gavrilo Princip? Ja. Jeg var konsentrasjonsleir Tresenstadt, som var kjent konsentrasjonsleir i den andre verdenskrig, så på liksom hele forferdelighetene der da. Og så var det en celle som var helt annerledes enn de andre. Og så spurte jeg han, det var en guy der. Nei, her satt han som skjøyt Frans Ferdinand, Gavrilo Princip. Åja. Så han ble buret inne i et eget fengsel. Det var bare han som satt der. Det var sånn høyrisikofange. Så det var et eget fengsel til han. Bare han. Og så ble det brukt igjen under 2. verdenskrig som konsentrasjonsleir. Meg bekjent så var han en del av en gruppe soldater som jo som planla ditt attentat mot Frans Ferdinand. Og det er helt tilfeldig. Altså, det drapet på Frans Ferdinand, altså bare historien bak det, hvor tilfeldig det er. Fordi han missa jo muligheten til å drepe han. Ja. Og han skulle jo dra hjem, men så greier Frans Ferdinand, altså sjåførene kjører feil, og så skal de snu i gata og bli stående på tvers i den veien, tilfeldigvis der hvor han står. Han har egentlig gitt opp og skal på vei hjem, og da ser han så bare sånn, hva er det faen er de driver med? Den bilen står på tvers, og de er på rett på sånn, på løpet bort og plaff, plaff.
Oh, ja. Hvor syk, altså, hvor syk, altså det sånn, det som antenner som første verdenskrig är bara sånn en helt otrolig tillfällighet av en allt från Ferdinand kör sig fast i gatorna i ja, det visste jag. Okay. Sarajevo. Okej, men är på punkt 2? Ja, nu gick vi ju väldigt du var på Dark Triad. Ja, på Dark Triad. Men vi gjorde oss färdiga med den, gjorde vi inte det? Vi kan hoppe tilbake til det som er toksisk mannsideal at en mann skal bare ha emosjonene sinne og tapperhet altså, jeg synes jo menn skal ha både sinne, aggresjon og tapperhet det er jo det er jo kvaliteten med mann men som man formulerer som at man bare skal ha det at det utelukker alle mulige andre ting det synes jeg jo med den ordlyden der så gjør man da sinne og tapperhet til noe liksom, liksom litt negativt ja. Hva heter det negativt ikke kontekst men konnotasjon mens i hvert fall tapperhet er jo en noe vi alle burde etterstrebe ja det vel bra begge deler og du trenger begge deler i livet det ikke bra å bli for servil og underlande og la deg bli overkjørt for at du ikke har greier å ha noe trøkk og kunne bli forbannet innimellom ja. For å forsvare deg selv eller andre du er glad i problemet vel bare du skal bare ha de emosjonene du skal være sånn tøff mann slåss MMA tapper et sinne men du skal aldri vise glede, tristhet. Jeg tror alle driver med kamp. At du er redd. Alle som driver med kampsport har vel mestret dette her med å vise svakheter og forbedre svakheten sin. At det er en veldig ydmykende prosess å komme inn i kampsport, det ikke det? Sånn typ at du må akseptere tap med sindighet og bygge på det. Altså det er et utrolig selvbyggende prosjekt å være i kampsport, for det er så utrolig ydmykende å bli fysisk dominert av en annen mann eller kvinne. Da. Ja. Men problemet er nok bare ja. Man skal bare ha de emosjonene ja. Nei, andre emosjoner det tegn på svakhet og hvis svakhet det uakseptabelt det blir jo et problem for alle er jo litt redd Andrew Tate er også litt redd innimellom og litt usikker og sånn, han kan ikke vise det ja. Nei, så det er jo å vise svakhet i de avgjørende situasjonene det vel, der kan jeg være litt enig at du vil ikke ha en leder eller en far eller en skikkelse ser opp til som tviler eller nøler i det viktigste når den viktigste avgjørelsen skal tas er en beslutning eller skal agere men at du skal vise svakhet liksom ellers, at det er ting du ikke mestrer, at det er sånn type dette her kan jeg bli bedre på, dette her er ikke mitt felt dette kan jeg ingenting om ja. Det mener jeg jo at det styrker jo folks tillit til deg at du er åpen på hvilke ting du ikke mestrer i livet da. Har du sett den nye Succession eller? Jeg holder på. Jeg så første episode i går. Ja. Det er litt typisk de hengehuene, jeg vet ikke, de der barna da. Mm. De skal lage et nytt medium, eller skal de ikke det, eller skal vi gjøre det, eller skal vi ikke gjøre det, og frem og tilbake, og skifte mening, og så mener den ene det, og så mener den dama det, og så... Det greier ikke å koke ned til noen ting da. Og så er det klipp over til han Logan Roy, han faren. Mm. Fuck this shit, we're doing this! Og bare går rett på spørsmålet lokomotiv da. Mm. Fuck this business! Sånn er han da. Ja. Så skjønner du hvordan han har laget et imperie da. Mm. Og hvordan de aldri hadde greid å lage det fra scratch da. Nei. Selv, for han har det i styrkene. Jeg mister ikke ofte sånne folk som er kommet opp, som ikke arvet da, som er self-made milliardærer, er liksom nesten gjennomgående. Clean, hakkegale, kyniske og ut av en annen verden. Altså, du kommer ikke opp på det nivået uten liksom å få deg noen uvenner på veien. Da. Jeg vet jo hvertfall om noen... Jeg vet ikke om jeg blir saksøkt hvis jeg fjerndiagnostiserer kjente norske forretningsmenn, men... Godt spørsmål. Hvis du tenker på hvertfall et par redere eller folk som har gjort seg veldig rike, mm-hmm. Ja. Som har gått ganske over lik... Ja. Jeg tror ikke jeg kan si hvem det gjelder, men folk kan tenke seg det. Det er i hvert fall et par stykker som er ganske dark tried. Ja, det vil jeg tro. De er narsister, for sure. De er veldig makiavellianske. De er psykopatiske. Mm. Flere av de er uten tvil, altså. Det er jo helt klart. Satt andre menneskers liv og helse i fare for at de skal tjene penger. Men det er jo nyttige evner, holdt jeg på å si, nyttige...
det nyttige sider å være på den måten der når du skal ta disse avgjørelsene som jo både vanlige mennesker eller normale mennesker vil vege seg for, fordi altså det føles moralsk feil eller etisk feil av rette årsaker, mens disse personene vi vet liksom, okay, hvis jeg skal få formuen eller denne bedriften her til å fungere, eller ja. Hvis vi skal lande den avtalen her, så det dette som må gjøres. Det ikke noe annet å tenke på. Og da tar jeg en beslutning, da gjør jeg det. Ja, så han... 50 000 mennesker oppsagt. Ferdig med det. Han, Logan Roy, er nok ganske dark triad, da. Ja. Og de menneskene der tror jeg altså, det de mennesker vi egentlig vil ha i førersetet når vi kommer i krigssituasjon. Altså, vi vil ha... vi vil ikke ha Chamberlain, men vi vil ha... han godeste Churchill. Ja. Altså vi vil ha når vi er liksom når det er alt står på spill, så vil vi ha de som kan faktisk har ballene til å ta de avgjørelsene som kan være de vanskeligste å ta. At, ok, jeg offrer 50 000 mennesker her for å redde 60 000 der. Den avgjørelsen, den tar jeg, det er på min kappe, det er bare sånt. Dette ligger på meg, men du vil ha den lederen som har ballene til å ta de avgjørelsene. I mange situasjoner så tror jeg det er sant at folk som er litt sånn dark tried vil triumfere da. Som han i Succession eller Andrew Tate har jo blitt en suksess på en måte, men i veldig mange yrker og situasjoner så vil de samme personlighetskløster bare skape problemer. Hvis for eksempel skal være barneskolelærer og være veldig høy på dark tried, så vil de falle gjennom en gang da. Jeg vil si, altså, hva ville Jordan Peterson og Andrew Tate vært uten media? Som deres motspiller. Altså det er jo å tenke på, som i hvert fall med Andrew Tate, altså jeg hadde ikke fått med meg før langt ut på sensommeren i fjor, at liksom, dette var noe alle snakket om, og det er ikke godt meg. Liksom. Og så begynte media plukket opp på høsten, og bare pumpe på da. Ja. Og da, så det hjelper disse personene her utrolig fram, bare Jordan Peterson også, hvor mye han har liksom, vunnet på å og herje med meningsmotstandere som prøver å eksponere han negativt konstant gjentatte ganger. Og det så er det sånn hvor, tenk hvor mange personer som ikke har havnet liksom i det største eksponeringslyset av den grunnen at media liksom ignorerer eller ikke vet om det, eller ikke bryr seg. Nei, for de spiller veldig på det. Og det er jo nok av disse menneskene der ute. Selv nå med den pågående saken med Trump, med disse pengene han gav til pornoskuespilleren og sånn, det får så stor oppmerksomhet at Joe Biden, alle vet at han skal gå ut nå og si at han, når det her blir sluppet, så har han kanskje gått ut og sagt det, men at han skal stille til gjenvalg. Men han kan ikke gjøre det nå, for hele nyhetssyklusen handler bare om Trump. Mm. Så selv en sånn enorm nyhet som vanligvis hadde vært første side overalt, han skal stille til gjenvalg, det kan ikke han gå ut med. Så han må bare holde til den saken er ferdig. Mm. Så Jordan Peterson, Joe Rogan, alle disse...